Saken vi nå skal behandle et forslag fra Fremskrittspartiet om tiltak for å sikre kvinner rask rekonstruksjon av bryst etter brystkreftoperasjoner. Brystkreft den hyppigste brystkreftformen blant kvinner i Norge. Omtrent 2800 blir rammet hvert år, og ca. halvparten av kvinnene må fjerne ett eller begge bryst. Det kan medføre en stor belastning. Mange opplever tretthet, smerter i skuldre og arm, depresjon, langvarige psykososiale problemer. Nedsatt selvfølelse og søvnproblemer og angst ikke uvanlig. For kvinner handler dette om identitet. Det handler om å få satt punktum for kreftperioden og få en bedre livskvalitet. Foreningen for brystkreftopererte har sagt det slik: 2 bryster ikke luksus, det en ren nødvendighet. Rekonstruksjon av bryst en svært viktig faktor for å bidra til helse, til velvære og til et godt, fullverdig kvinneliv. Nasjonalt råd for kvalitet og prioritering i helsetjenesten mener at rekonstruksjon skal være en del av tilbudet for brystkreftopererte i Norge. Helsedirektoratet har i sitt arbeid med nasjonale retningslinjer for brystkreft lagt dette til grunn. Det en uakseptabel lang ventetid for rekonstruksjon. Helsedirektoratet har opplyst at ca. 750 kvinner har behov for rekonstruksjon årlig. Mange kvinner har ventet opp til 7-8 år. En samlet komité enig i at ventetiden uakseptabel lang, og at det medfører betydelig belastning for kvinnene. Det for liten kapasitet og begrenset tilgang til kompetanse i det offentlige. Derfor må tilbudet på rekonstruksjon økes betydelig. Brystrekonstruksjon skal inn i handlingsprogrammet for kreft under retningslinjen for brystkreft. Uenigheten mellom regjeringspartiene og opposisjonen ligger i hvordan dette skal skje, hvilke rettigheter kvinner skal ha, og hvor raskt rekonstruksjon skal skje. Fremskrittspartiet, Høyre og KrF foreslår at brystrekonstruksjon må komme inn under prioritert helsehjelp i henhold til pasientrettighetsloven. Videre at maksimal ventetid etter medisinsk vurdering ikke må overskride 1 år etter at brystene fjernet. Regjeringspartiene mener det ikke hensiktsmessig med en egen tidsskrift. Og det grunn til å spørre, ikke hensiktsmessig for hvem? Det i alle fall ikke for kvinnene. De ønsker å få nytt bryst innen 1 år. De vil vite hva de skal forholde seg til, og ikke vente opp til 7-8 år. Regjeringspartiene viser til en arbeidsgruppe i Helsedirektoratet som skal utarbeide de nasjonale retningslinjene som skal ferdigstilles 23. mars. Men det jo nettopp i denne fasen av arbeidet at Stortinget kan gi klar beskjed til arbeidsgruppen om hvilke politiske føringer de skal jobbe ut fra. For dette handler om 3 ting. For det første å gi kvinnene som er operert for brystkreft en rettighet, prioritert helsehjelp med en maksimal ventetid for rekonstruksjon. For det andre så handler det om å bygge opp tilstrekkelig kapasitet og kompetanse i det offentlige helsevesen. Og for det tredje å ta unna de lange køene av kvinner som venter på nytt bryst. Rettighetene kan vi gi kvinnene nå, og bygge opp nødvendig kompetanse og kapasitet i det offentlige, det vil ta lang tid. De lange køene kan vi ta unna nå hvis det politisk vilje hos regjeringspartiene og helseministeren. Men de skyver det over til helseforetakene. Vi må nå gjøre noe med det vi kan. Gi rettigheter, få unna køene og parallelt med at vi bygger ut det offentlige tilbudet. Erfaringen viser at når pasientene får en rettighet, så blir det fortgang i utbyggingen. Ellers går det tregt. Kreftforeningen har i brev til helse- og omsorgsministeren vist at det ledig kapasitet og stor vilje i de private klinikkene som utfører ulike former for brystrekonstruksjon, og de vil bidra til en skikkelig dugnad for å få redusert ventetiden og ventelistene. Men selvsagt de avhengig av at de regionale helseforetakene inngår nødvendige avtaler om kjøp av operasjoner, og brystkreftopererte kvinner har ventet lenge nok nå. Og Fremskrittspartiet, Høyre og KrF fremmer derfor forslag om å be regjeringen sørge for at det inngås nødvendige avtaler med private klinikker, og at det redegjøres for dette i forbindelse med revidert budsjett i 2012. Men regjeringspartiene vil ikke støtte dette forslaget. De sier at det ikke legger noen begrensninger på bruk av private aktører, og at dette opp til det enkelte helseforetak. Men vi vet hvordan det fungerer i praksis. Køene og ventelistene øker år for år. Flere tusen står i kø. De blir ikke prioritert, og de viser til manglende tilbud i det offentlige. Det mange kvinner fra hele landet på galleriet og utenfor Stortinget her i dag. Det de har felles at de operert for brystkreft, de mangler et bryst eller 2, og de har stått på venteliste for lenge for brystrekonstruksjon. Hvor mye lenger må de vente? Det ikke for sent for regjeringspartiene å snu. Det heller ingen skam å snu
å støtte forslagene fra opposisjonen. Og avslutningsvis så tar jeg opp de forslagene som er fremmet i innstillingen.